Kongres'te Mesleklerimizde Altın Kes'te Zillere sarar İlkeler Ufa Introduserte han Miss Mina? Det her kom som en raskelse på de fleste Det har jeg sett med Tarsa Men. Dette her kan jo ikke stemme Hvorfor gjør hva, hva skjer? Hva går opp I hodet på Natasha nå, tror du? Ja, det ser ut som at Mina minst litt overrasket Ja, men vi visste jo at Miss Mina var I lokalet Fordi at hun som alle andre blir jo invitert til Powerslam Og hun har jo tidligere deltatt I en match ved siden av Falk. Men jeg visste ikke at hun faktisk skulle være med I selve matchen. Da. Tror du dette noe som har skjedd backstage her, hvor Tommy har kanskje... Ikke for det, det litt kleint altså. ja, det litt kleint. Tror du dette har skjedd backstage, hvor Tommy kanskje bare har... Ja, foreslått noe... Litt om Mina ikke visste hva hun svarte på Eller for at hun helst ikke ville snakke med henne Eller et eller annet som har skjedd her altså. Situasjonen tilbyr alle være med Alle skal få Ja, har vi en intergender handicap match Det ser faktisk ut som det blir det nå Mina lurer på hva, fortsatt Hva det som skjer her nå? Ja, ok Ja, nei, det godkjennes dette her Det var jo I ferd med å bli et skikkelig trekantramme det her, men romknoket den og ordnet opp alle skal få. Ja. Ok, men med Miss Mina I ringen så går nok dette bra. Får heller se hva som skjer mellom... Ja. Som sagt, med Miss Mina I ringen så går dette kanskje bra, men Tommy P vil ikke la det skje. Nei, jeg synes som Tommy skal vise Mina om hvordan her gjøres. Natasha da. Natasha. Den blir bedre med å stille seg I hjørnet det, Skal Tommy bare bruke dette for å vise seg frem liksom? Hva dette for noe egentlig? ja, men, ok, start denne kampen da Nei, det kommer en dame til Mine damer og herrer Fru Knoke Hva I alle dager dette her? Grønknoke, de har altså alltid humoren på plass og Knoke har tatt med seg en parrykk for å gjøre det litt jevnere Oi! Ja, det Tommy P har ingen tid til å spille han har ingenting imot med å sparke crossdressers Nei, og Knoke I matta kampen I gang og det Tommy P har pinnet til matta Men altså, det Knoke I blond parrykk sånn at det ikke tar feil her Men det lov å dra I parrykken eller det av hårene eller... Nei, altså akkurat nå så det bare en hårfell på bakken få den ut ja, Tommy Mina ikke imponert og Natasha har jo akkurat mer eller mindre bedt om å ryke og reise så jeg vet ikke om du har spillet kortet dine veldig bra Nei Ja, det har folk prøvd seg på før Det var ikke noe kyss på kinet der Prøv deg på Mina, du, så kanskje du får I stedet for Ja, du kan tappe Han skal få, som Knoke sier Han kan tappe seg på rykken og prøve på Grom, kanskje Nei, jeg tror nok ikke Grom går på den Ja Publikum og Knoke, de går rett Finns det virkelig andre brestere som har jeg digg skrevet på baksiden av buksa di? Jeg håper ikke det, strengt tatt Tøft gjort, men Oh, en splash fra Knoke I hjørnet Da det Grom sin tur til å få prøvd seg Ja, skikkelig pannekake der
Dette sandwich-manøveren til innlandsgutta. Og nå prøver han å komme seg... Ja, se her en surfboard-variant som på vei. Fanger armene til Tommy. Han kommer fra innlandet, men har allerede uansett klart å lære seg surfe. Dette her jo enormt smertefullt. Han har vel lært det på Seljordsvannet, da. Ja, surfing på Seljordsvannet, da det tøff. Det bare en som blir tatt av varmen. Sikkert grunn av at Grum har brukt ormen som trekkbåt. Han har tatt seg ut. Grum som stod på vannski etter ormen I Seljordsvannet. Ser som en dobbelt suplex med på gang her. Og de løfter opp. Publikum har begynt å telle, da må de jo bare holde meg. Der går han med. Ned I bakken. Ja, du synes kanskje ikke Tommy var så stor sjåfør. Nå han I hvert fall 2D. Litt flatere enn da han kom inn. I strategien var det å vise seg fram for de to jentene, så synes jeg faktisk ikke jobben veldig bra utført hittil, Tommy. Det der imponerer var absolutt ingen. Uppercut fra Knoke. Han jo absolutt feil I hjørnet, da. Han ville heller vært I hjørnet med jentene. Faken han byttet ut. Der, ja. Grom sender. Natasha slår bort hånda til Mina faktisk. Vil heller ha den der. Men Tommy går på. Nei altså. Han vil ikke dette her. Ja. Han vil ta den jobben alene. Han prøvde å tagge inn Mina. Natasha slo vekk hånda til Mina. Det dramatikk. Helt vennskapelig det ikke mellom de to damene. Ja, den det vondt. Og Tommy holder fast posisjon horisontalt I matta I denne kampen. Oi. Det der en camel clutch, men han må jo telle, for den reipen ja, det ser han, eller så teller han på at Knoke ute urolig. Et eller annet telt den på, hvertfall. Ja, han var jo ikke I terna, selv om han lå under. Strengt at... Oh my. Oh. Wise. Knoke har satt huet til Tommy P I en tvinge. Tvinge det på norsk. En tvinge. God gammeldags tvinge. Og alle vet at det kun en jawbreaker som kan bryte opp en tvinge. Og nå må han være bytte. Nei, han bruker fortsatt ikke anledningen. Nå stod begge to og hadde en arm ute, men Tommy... Ja, pomper opp party før han tar en elbow drop. Ja, nå har han jo kontroll her. Ja, men det, altså... Jeg skjønner fortsatt ikke strategien her. Jeg skjønner han ikke. Jeg skjønner at han skal prøve å vise seg frem, men... Atomic drop! Hvor lenge kan det gå, da? Body slam, og nok en gang I feil hjørne... Med tanke på hva som bra for Tommy. Ja, altså tag. Selv om Tommy ligger og prøver å fistbump og prøver å pumpe seg opp. Ja, festen må gå videre uansett om han ligger på gulvet en dusj eller en grøft eller. Og det en flapjack. Den vil bli veldig god på lagarbeid nå, Grom Knoke. Jeg liker dette teamet her, altså. Sterk utfordrer til tag-titlene når NM går av stabelen I januar. Ser at de skikkelig samkjørt og begge to jo godt etablert altså Grom også en av originalene som har vært med I Norges Wrestlingforbund fra tidenes morgen og Knoke har også da vært tidligere tag mester faktisk sammen med mystiske Roy Tommy får ikke lov til å slippe fram til jentene Her en gorilla press Se så sterk han Ja, dette Grom viser seg fram Åh, en lovblad for Mina Mina snakes inn ved distraksjonen fra Natasha Natasha Neckbreaker Oppholdt Markus Lex
Ja, de har ju den bara till 2. De har ju den fördelen med 3. Spör som egentligen att snacka lite strategi nu på utsidan men Tommy jag har fått juling. Jag hoppas att de snackar lite grann sammen. Jag har inte sett så väldigt vänskaplig ut hittil men strängt talat så borde det inte vara någon mellan de alltså det är Tommy som spelar korten lite dåligt och där blir det nästan dytt upp på domaren för en utsparkning av Brun. Ja, Tommy är helt satt ut. Detta var våld. Våldsamt. Mannen nettopp hade ju backen han reiser sig bara och säger ge mig mer, ge mig mer. Nej, en shoulder block där man. Så han var ju 30 kilo mer än det och det var muskler. Alltså Grom har tyngre påse med vått gymtøy än det Tommy P väger totalt. Ned på knä och ner på backen. Fossefallet var det Nej. Var det det? Det var ikke fossefallet, den har vi kjent før. Det... Skal det kanskje... Kan det være slik at kampen blir ferdig uten at jentene får komme seg inn? Det jo utrolig kjedelig. Ja, altså det ikke Grom sin feil. Han har jo tilbytt dem å komme inn tidligere. Han. Ja, det får være grenser til hvordan still man skal være mot sin. Ja. Men nå hører jeg også publikum rope ut med Tommy. Ja. Eller kanskje det Nina og Natasha som roper det. kanskje jentene som roper det. Oh. Det var bare to. Det var veldig frem og tilbake her, men det Gromknoke som virkelig utnytter en vær situasjon her. Var det ikke nok med Knoke alene? Ja, oh! Der treffet han skoen. Og nå tegner han begge to. Begge jentene har tegget inn, men det går jo ikke an. Pass på det. Og dropkick, og Grom går ned. Så her har man Mina bruker Natasha. Oi, og bekta til begge to brukes for å holde ned. Men det går bare til to allikevel. Nei, imponerende. Markus Lex får et lass med damer over seg. Det lov? Mina gir han støvlig ansikte. Ja, X-faktor fra Natasha. Dropkick fra Mina. Natasha. Spinning head scissors. Rundt og rundt og rundt. Men hvem det egentlig som kommer seieren ut av dette her? Ja, det Natasha. Og nå Grom svinger. Det tror jeg Natasha også men der Mina til å ta over det Natasha har skadet. Ja, Grom får tagga inn Knoke. To jenter var mer nok. Og Tommy P tilbake igjen, faktisk. Peppercut. Nå dommeren mistet kontrollen her. Det ikke en tornado-spitfight. Hva normalt her nå? Det altså Knoke og Tommy P som de aktive I ringen. Og Grom forsøker å komme seg ut. Tommy I hjørnet. Ingen tagger, ingen boss. Hva skjer her nå? Det var veldig effektivt når Mina Natasha var inne, så Tommy, du bør kanskje vurdere å... Ja, og ingen av jentene prøver å tagge seg inn selv en gang heller. Det vanskelig å si hvem som egentlig på lag her. Ja, det var imponerende av Tommy. Bulldog Clothesline kombinasjon. Ja, og så begynner han å spille for fotografen da, vet du. Og så går det kanskje litt sakte her nå. Det spørste altså, det Knoke full kontroll på nyhjørne. Og der en veldig farlig posisjon for det å være Tommy. Og hva skjer nå? Begge jentene har løpt inn for å få ned Knoke. For å få ned Knoke. Men han holder seg fast. Ja, Tower of Doom. Og de venter på en tag. Tommy tagger inn Mina. Grom taget inn av Knoke. Åh, fang nå. Powerbomb. Ingen nåde der fra Grom. Powerbomber Mina I bakken. Og så kommer Natasha. Natasha prøver seg på Knoke. Neida, han tar fast. Åh! Black Hole Slam. Og Chokeslam på kne. Og der pinner han.
Gromknoke fick alla tre motståndare I TNT ned på matta och kampen är över. Ja, vi hade väl alla tänkt oss att detta var ett väldigt förutsägbart scenario kanske, men jag vill nog säga si att när jentene fick slippa till så hade ju detta varit en potential vinner eller en seger för TNT. Men Tommy låter mig inte släppa till och vad som sker här nu det vet jag inte alltså.